Det herlig å være hjemme igjen. Og hvordan får du flytteren fra Chicago? Ikke så verst, bare 11 timer, men la oss ta det viktigste først. Er maleriet fra Paris ankommet? Ja, sir. Folk kan akkurat ha hengt seg. Bonjour, monsieur. Je vous présente. Voilà. Nei, jeg vet ikke riktig. Grace! Noen beskjed? Ja, sir. Det er en utvekst som gjerne vil ringe ham litt ut. Han anvendt til i morgen, eller skoen? Så blir dere denne hatt med andre fra Skego. Ikke noe som hatter også. Hva vil du, Gabriel? Det sa han ikke. Et øyeblikk. La meg se. Ja. Kanskje jeg kan vende meg til det smilet likevel? Heng det opp i hånd. Nå, sir. La